Programmet presenteres av Rofo Kart. Nå ser vi om vi finner meg i veggen der inn. Han har sikkert med noe stille nattutstyr. Ja. Da det bursdag I dag også, vet du. Se her, her det rot. Her må det jo være Frolinga som bor. Ja. Jeg har ikke spist opp maten sin engang. Her bor en. Her bor en og tar en fort bursdagsgave. Ja. Ja, her det også begge trinn. Skal ikke snoke for mye, men bare se om det noe spennende. Oi. Oi, oi, oi. Hva det her? I all verden. I all... Epo. Når 18 år, det første han gjør å få tak I seg Epo. Det, først kan han ha å si til det. Ja. Det må vi spørre noe. Ja, det må vi gjøre.